Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg i Frognerparken for å farme etter og evolve litt. Og jeg driver egentlig og prøver å levele opp til level 27, og jeg ekstremt nærme til level 27. Skal vi se her, vi tar og gather litt pokestop, fordi igjen, jeg ekstremt nærme til å levele opp, som dere ser, jeg på 199.753 av 2000. Så jeg tenker at jeg trenger bare å få litt av pokestoppene og litt av Pokémon som spawner opp her. Og forhåpentligvis da så klarer jeg å level opp. Skal vi se. Det ganske sånn, hva det? Rart vær i dag. Det jo ikke sol, men det jo veldig bra for å filme, for du får ganske pent lys. Vi skal ta og møte Miss Betta og en til. De på vei til Frognerparken. Så i mellomtiden så kan jeg ta og se om det noe, ja, skal vi si Pokémoner da. Og nei, der forsvant Rhyhorn. Den går litt lenger ned på lista, ser jeg. Ja, kanskje det blir sol i dag. Jeg litt usikker. Kanskje det blir litt sol. Det har vært gøy å få sol. Og to Great Ball. Great Ball er alltid kjekt å ha, fordi jeg bruker så mye. Men nå har jeg veldig mange da. Jeg vil egentlig ha vanlige da. Og jeg også nærme å klekke 10 kymmedegg. Nå trenger jeg bare, skal vi se, 200 XP til. Det vil si egentlig at jeg begynner å ta to Pokémoner. Som da forhåpentligvis dukker opp. Fordi da løvler opp, da vibrerte det. Så skal jeg prøve å ta denne her Caterpie i 210. Og den skal jeg forhåpentligvis få 100 XP og XP for. Og det vil si at jeg bare trenger å ta en til, hvis jeg regner riktig. Skal vi se. Gotcha. Og skal vi se. Level 27! Oh yeah, dette her gøy. Fikk vi masse, fikk vi ulteballer og level 22. Og i tillegg så spawner det opp en Rhyhorn. I 830 faktisk. Det var ganske høy Rhyhorn. Jeg tenker bare bruke en Great Ball og en Berry. Fikk jeg Great Cast også, noe som positivt. Og skal vi se, den hopper ikke ut, kom igjen. Ja, yes. Og det var ganske høy igjen, det vil si at jeg kan evolve den til ganske høy, 160 XP. Men jeg tenker litt candy da. Det sånn med den, det en subatter, det gidder ikke jeg ta altså. Nei, jeg får vente litt her til de kommer, de jeg skal møte. Så vil dere se enten om jeg klipper med sånn som jeg gjør nå med screen capture, eller om jeg tar av og bare bruker sånn. Jeg pleier med mobiltelefon. For det tar litt tid å synke alt med screen capture. På grunn av det har vært litt delay i klippene, og da må jeg ta og justere og justere. Så da kommer litt noen nye regler jeg må passe på, at jeg kan ikke ha så veldig mye statue i bakgrunnen. Så jeg må prøve å tenke på det også. Så får vi klippe til at folk har kommet. Ja, mens jeg står og venter, så dukker jo opp en Electabuzz. Den jo bare i 154 kommer på ved, så det ekstremt lav Electabuzz. Men det greit. Jeg synes at sånne mer som var sjeldne før, de har blitt mer enn nerf. Og synes jeg det litt, jeg synes at de fleste gode som var før, som du kunne få litt høy combat power, har nå blitt ganske lav combat power. Sånn som i går så fant jeg en Lapras på Aker Brygge. Og den Laprasen der var bare i 127 combat power etter annen. Så jeg tror mer at jeg bare har uflaks, egentlig, for jeg fant også en Dragon Knight i går, som var nærmere 2004, så nå power opp til nesten 3000. Så det en del. Det noe mer her som jeg så? Det en Horsey her. Skal sjekke om jeg klarer å treffe Horseyen. Sånn ser den ut. 506 Horsey. Fikk jeg en helt vanlig kast, så forhåpentligvis så får jeg tak i den nå. Nei, denne her var hissig. Enten det, eller at den ikke glad i meg i dag. Jeg skal veksle litt på med screen capture, og kanskje tipper at dette her blir min siste forsøk på denne hårsiden her, for jeg har brukt for mange pokeballer, eller balls.
Og jeg fikk den til slutt, og det var egentlig ikke verdt XP'en og alt det der, så men, sånn er det. Og en hypno. Denne hypnoen 92, og 92,1 power, det gidder ikke jeg gjøre. Vi tar bare og gedre denne foxoppen her. Og ja, jeg fikk ikke så veldig mye ut av det. Ok, det spawnet opp en Ivasaur i 777, altså Boeing 777, nei, 777. Og forhåpentligvis så får jeg den. Miss Betta fikk jo sin i 900, og så kommer jeg med 777. Vi har noen i bakgrunnen som tydeligvis er også veldig happy da. 907 var det den Miss Betta fikk, og jeg er ikke sånn som egentlig bryr meg om hva andre får. Det er alltid gøy å få lave, det er alltid gøy å få mer og høyere, men sånn skjer. Men jeg likte tallet 777 da, så det er bonus. Ok, vi har jo også en med, som heter også Ripper på YouTube. Han var litt mer uheldig av den stakka da, så han fortjener en hashtag tommel opp. Og jeg fikk den her, så det er nice! 247, jeg og Miss Betta og Ripper fikk det akkurat samme. Ok, andre forsøk etter å hoppe ut. Som mange vet, så er denne her veldig hissig. Men en ultraball, eller greatball funker ikke. La oss prøve en ultraball. Fikk en nice kast. Det sies at hvis du får en med nice kast, eller great, eller perfect, eller hva man kaller det, så skal man få høyere sjans ved å ta den. Ja, Reaper, er du klar for å ta over gymmene? Nå, kanskje. Du skal jo ta over gymmen som jeg er med i. Sånn helt, jeg er ikke i den gymmen, men jeg er jo mystic, og du er jo gul. Jep. Så, og dere to skal jo ta den, synes jeg. Ja, vi kan prøve da. Får vi se hvordan den kampen til Reaper ser ut. Han setter ut en magmar mot en i 1573. Han har allerede mistet halve HP. Så vi ser hvordan det går med Miss Betta, for det er kanskje litt mer interessant. Hun har også mistet halve... Oi! Det er flere her. Ja, det er flere. Det er flere ved siden av oss. Det er flere mystikere. Hva skjer med at den er så nærme? Det vet ikke jeg. Men så er den bak her. Det er bare du som er så... Jeg tror tentacrawlen er for stor. Ja, Paul, eller Reaper, han bruker jo nå en Seeking, da. Mot en Arcane. Vann mot flamme skal jo vel gå greit. Han bruker en spesialangrep. Jeg tror den er bygget, altså. Ja, det har blitt usynlig, du. Oi, ja. Der skjedde et eller annet. Og der har du Goldbucken. Den er... Å, det tok ned den første. Å, det tok ned! Ja, oi, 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 hvilken level er jeg nå? Fortsatt 21. Nei, gymmen altså. 3. Ja, men da har dere to kamper til da. Ok, det spawnet opp en ny skilpadde. Denne her er rekorden 630, og med min uflaks så hopper den sikkert ut. En excellent kast. Wow. Kom igjen, ikke hopp ut. Jeg vil ha excellent. Det er en neste utvikling av Coffin, tror jeg, som har spawnet opp. Jeg, Miss Betta og Reaper, vi skal prøve å finne den. Jeg fikk den her til slutt. 630, den er nice. Se deg, se den. Den må vi få tak i. Se her, det spawnet en Vising i 1662. Og jeg har jo ikke den her i pokedekken min, så det her er hype som bare det. Det er liksom tip-top, tommel opp, hashtag tommel opp. Eller tip-top, hashtag tommel opp heter det kanskje. Ja, og jeg fikk en nice kast. Jeg var da den som fikk høyest. Reaper fikk i... Hvor høy var din? 2 sekund, tror du det? 600 etter annet, tror jeg. 600 etter annet, og du fikk den i... 417. Og jeg... 611. Ai, jeg ser denne animationen. Ja, der har vi en Pokémon jeg ikke visste det hadde. Det er deilig. 596, så det er... Nå begynner jeg kanskje å ha litt mer flaks med å få litt høyere Pokémoner. I det siste så har jeg fått veldig lave. Fikk en great cast, og forhåpentligvis så får jeg den med Candy og Stardust. Nei, det fikk vi ikke lov til. Da får vi kjøre litt Great Ball, da får jeg 143 Great Ball, som er en del, fordi jeg bruker ikke Great Ball så ofte. Fikk en great cast, og jeg håper på at denne skilpadden her ikke hopper ut, fordi jeg bruker ikke noe Berry. Og der fikk jeg den, og det er nice. Jeg tenkte å begynne å avslutte denne videoen her, ettersom at den begynner å bli litt lang. Men slik er det, en Drowsy er ingen som liker, så den hopper jeg over.
Da har jeg kommet opp til monolitten. Det har ikke vært så veldig mye Pokémon akkurat nå, så jeg tenkte å avslutte denne videoen her. Hvis du likte denne videoen her, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémon. Og så ikke glem å sjekke ut Miss Betta og The Ripper. Link her nede. Hvis du ikke har abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselusene. Så snakkes vi ut i en ny video. Ha det bra!